Her vokter politiet stedet hvor antatt drepte Agnes Elisabeth Müller kan ha blitt funnet. Ifølge politiet ble det funnet en innpakket gjenstand som kan se ut som et menneske på 70 meters dyp i Dørvika i Lysefjorden. Funnet er merket med en rød bøye, og man skal etter planen gjøre forsøk på å heve bulten tirsdag. Det var i midten av forrige måned at den tyske tobarnsmoren med bosted i Forsand kommune i Rogaland forsvant. Hennes ektemann ble i forrige uke siktet for å ha drept kona, men stiller seg uforstående til siktelsen.